Det var allerede omkring den sjette time. Da falt et mørke over hele landet helt til den niende time, for solen ble formørket. Forhenget i tempelet revnet etter midten, og Jesus ropte med høy røst, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Da han hadde sagt det, utåndet han. Men da offiseren så det som hendte, priste han Gud og sa, «Denne mannen var sannelig rettferdig.» Romerske soldater korsfestet Jesus fra Nazaret på ordre fra sine overordnede som brikker i et politisk spill. Det var en offiser som hadde ansvaret for å utføre henrettelsen, og han sto direkte ansvarlig overfor Pontius Pilatus, og hele tiden og alle steder så gjør folk bare jobben sin på ordre fra overordnede. De kunne stanse av det som skjer, men de gjør det ikke. Har de da en skyld når det de gjør er galt? Som regel vet vi ikke hva vi gjør. Herregud, så mørkt det ble da vi korsfestet til et tre. En mann som ikke tok igjen, som så på meg som på en venn. Det ble helt galt. Vi drepte ham. Var dette alt? Vi gjorde det vi alltid gjør, og sørget for at drapsmenn dør. Tilgi dem, for de vet ikke hva de Ikke meg.